Nå er det sånn at denne lille her har flere og flere av oss som primærkilde når det gjelder nyheter og underholdning. Det er nesten sånn at den saken her er på vei ut, det nå. For å ikke snakke om denne TV-en. Og etter hvert som dine vaner forandrer seg, så må også våre arbeidsmetoder gjøre det samme. Derfor er det noe som heter Mojo. Det er et helt nytt begrep. Det handler om mobiljournalisten. Og det har seg sånn at vår reporter Jo Vemund, han er på kurs for å lære seg alt dette her om dagen. Og han har sendt oss følgende rapport. Hei! Hei! Er en dame flink hvis hun kommer fort? Hverdagspraten går sin gang i VGTV-sminken, men i hjørnet står Mats. Han føler seg ikke bra. Et kommende intervju står i fare. Jeg bare lurer på om stemmen holder. Fordi den er litt skjør i dag. Og nå tror du kanskje at dette er en helt vanlig reportasje, men det er det ikke. For dette her, det er en reportasje som vi lager med kun denne, en mobiltelefon. Og samtidig så skal jeg lære deg hvordan du enkelt kan filme og faktisk også klippe alt med og på denne her. Første enkle grep, ikke film sånn. Du må rett og slett snu kameraet ditt. Så har vi også lagt på en ekstra liten linse som du ser, som gjør at du ser litt mer. Og en mikrofon med de to siste tingene er ikke så viktig. Klippinga kommer vi tilbake til, men først tilbake til drama som foregår bak her. Går ikke an til å avlyse ett minutt før du skal være her, da? Vi har jo et helt apparat med folk som er klare for å ta imot. En småforkjølet stemme er ikke lenger det eneste problemet. En gjest har nemlig avlyst. Hun får ikke stilt eventuelt senere. Mats gjør et siste forsøk på å få gjesten til å komme. Og disse dramatiske klippene som jeg får nå, de skal altså behandle inne på den her. Det er ganske lett. Vri den veien. Finn fram iMovie. Og her klikker du rett og slett på prosjekt i midten der. Oppe helt øverst. Så trykker du på plusstegnet oppe til høyre. Oppe på movie eller film da, som det kanskje står. Så tar vi det simple. Enkel. Create, og nede til venstre ser du en filmrull. Klikker du på den, så får du opp alt du da har tatt opp på telefonen din. Så finner vi et klipp vi vil ha, klikker på det, da blir det gult, og så kan vi spille, markere og spille av det klippet vi vil ha, og når vi er fornøyde, så klikker vi på pila til venstre der, og vips! Så er du i gang. Og gjør du det samme da med et klipp til, og disse dramatiske klippene som jeg får nå, de skal jeg altså behandle. Så har du plutselig en historie. Og disse dramatiske klippene. Og du kan gjøre det meste med klipp her som du markerer gult. Du kan for eksempel splitte som du ser, gå tilbake og gjøre om, eller så kan du ned til venstre der på saksa, skille ut lyden. Videre fra saksa så har du en sånn klokke, og der har du også en hare og en skildpadde, så du kan spille sakte eller fort. Så har du et lydelement hvor du kan skru opp og ned på lyden, som du ser, og så er det tekst selvfølgelig, alt mulig av titler kan du putte opp på Mats, eller da deg selv. Og så er det selvfølgelig det som er mest populært da, filter, ikke sant, som du kan putte på. Og jeg vet hvor fristende det kan være å bruke alt på en gang, legge på noe musikk i bakgrunnen, ikke sant, et lite filter, og så noe tekst oppå der igjen, og så en fancy overgang. Men vet du hva, dropp det. Gjør som læreren min sa på videregående, kiss, keep it simple, stupid. En veldig grei leveregel, og nå vet jeg at det her blir en sånn kjapp innføring altså, men det jeg håper er at du kan bli inspirert da til å leke deg litt. Når du er fornøyd med prosjektet, så går du til lagringsbiten, gir det et navn, filmen om filmen, kaller vi det her, meta som det er, og så klikker du i midten her på den med pila opp, så har du valget til å lagre det på telefonen din. Her får du masse forskjellige valg, skal du på YouTube, Facebook, nei, vi vil ned til venstre den hvite der, og legge den inn på kamerarullen. Så kan du velge hvor høy kvalitet du vil ha, og så bare kjøre på, eksportere filmen, og vips. Og mannen som har lært meg dette her da, Ivo Burum, han er jo eksperten, og han sier det er ingen tvil om at fremtiden er mobil, både for deg som blir servert nyheter, og for oss som lager det. There's no doubt whatsoever that the future is mobile. Everybody has a mobile. Mobile is the new pen, and everywhere from communities, schools, and mainstream media, mobile becomes the link that draws those communities together. We just put a journalistic skill set around that.
Everybody is using mobile, and when you've got organisations like the New York Times beginning to change and scope a mobile-only newsroom, when you have 100% of Japanese people who own a mobile making their next purchase, researching the next purchase on a mobile, when you've got 300 hours of footage being uploaded to YouTube every minute, there's no doubt that mobile is becoming the new pen. Tilbake i VG-redaksjonen har de siste forsøkene på å få gjesten inn dessverre ikke nådd fram. Nei, hun svarer ikke. Hun kommer ikke i dag. Fremtiden kan være som mobilen bare vil, men hjelper ikke mot folk som avlyser. Eller dårlig stemme.